Hei, Stephanie Buado heter jeg, og jeg jobber I software engineering faggruppen I Avanade. Til vanlig så sitter jeg hos en kunde der vi bygger løsninger ved hjelp av C#, .NET Core og ulike tjenester I Azure. For min del så kan det ofte bli en del multitasking og context switching I løpet av en dag. Så jeg har ett tips til dere som jeg ikke kunne levd uten selv. Og det å ha ulike temaer I Azure-portalen avhengig om du jobber I produksjon eller et testmiljø. På den måten får du en visuell påminnelse om hvilket miljø man I, og så slipper man å gjøre noe dumt I produksjon. Vi har mange spennende stillinger ute I Avanade nå, og spesielt I software engineering. Så ta gjerne en titt på lenken nedenfor, og så snakkes vi kanskje.